Komm euch im Winter klar! Götter! Winterklar, der die allerwärmste, beste Winterklamme. Die passt ja perfekt für unsere Götter, für wachsende Nisse. Die hat die beste Winterklamme. Du hörst mich! Frys und die Lies! Du kann klar Hva i all verden har skjedd her? Hvem denne svarte julenissen? Hvorfor skyter Toby frysestråler? La oss gå tilbake til starten for å finne ut av det hele. Toby egentlig en ganske vanlig gutt som digger julen. En førjulsdag møter han plutselig på mange forskjellige julenisser. Dette Santa, den ekte julenissen. Det er helt håpløst! Se ut som en slange med skjegg! Det som en pilerotten, skjeim, ekkel krans! Santa lei av alt julemase. I år bestemmer han seg for å dra på ferie til syden. Jeg går! Nissemor og Bonias foreldrene til alle nissebrødrene. Bonias var den ekte julenissen før i tiden, men han har blitt for gammel for det nå. Fantas den magiske nissen. Det han med all fantasien. Det også han som får sleden til å fly. Fattass den tjukke nissen, og alle tror det han som den ekte julenissen. Men det han ikke. For hvordan tror du han skulle komme seg gjennom pipa? Og så har vi Antas. Han en slags anti-julenisse, og liker egentlig ikke julen i det hele tatt. Bare tull! Nå det nok! Vi avlyser det! Jeg orker ikke bruke energi på det! Antas vil ikke ha noen julefeiring, og prøver å få med seg uskyldige Toby på å sabotere julen. Antas bruker de magiske kreftene sine på Toby, og gir han en slags farlig iskraft. Andersen en styrterik multibillionær, og ser alltid sitt snitt til å tjene gode penger. Gutter, sølvgutten, nissefar! De passer perfekt for unge gutter, for voksne nisser. De de beste vinterklærne! Kom og kjøp! Jeg har de aller billigste! Kom igjen, Toby! Frys av til is! Du kan klare det! Cola Tobys beste venn. Hun ser at det noe galt med han. Uten Andersen vil ikke bli noen presanger til jul. Cola skjønner at den eneste som kan hjelpe dem nå Santa. Bare den ekte julenissen sterkere enn Antas sine onde krefter. Men Santa fortsatt på ferie i syden, så Cola må finne ham og få han hjem igjen. Santa, kom igjen! Du må være med og redde jula! Hæ? Kom! Du må redde jula med meg! Kom igjen! Kom! Fort deg! Santa kan nesten ikke tro sine egne øyne når han ser hva Antas har stelt i stand. Heldigvis har han et hemmelig våpen til krisesituasjoner. Nemlig den magiske julenissekraften. Antas klarer ikke å stå imot kreftene til Santa. Og Andersen tiner heldigvis opp igjen. Toby går tilbake til å være seg selv, og nissebrødrene blir heldigvis venner igjen. Ja, da får vi gå og feire jul, da! Ikke noen flere sånne luregreier fra deg nå. Kom igjen, da!
Hei! Ja, tilbake! Kort ferie! Da kan vi alle sammen feire jul igjen. Ja! Skal ta en sang, eller? Kom igjen, kom igjen. Ha, gikk meg over sjø og land, der møtte jeg en masse mann. Så han støtte så, hvor hører du vel hjem? Jeg hører hjem i Nisseland, i Nisseland, i Nisseland. Og det var historien om da Santa dro på ferie midt i julestria. Men det gikk bra til slutt, og de kunne feire jul som vanlig. Og du, god jul da!